Dagsnytt klokken 12. Politiet Stavanger pågrep i går kveld fire mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går forstyrret blant annet instrumentene på skolen. Ja, riktig god lørdag og velkommen til kaffebloggen. Ja, jeg har byttet kaffen med Cruz Campo i dag. Det er nemlig fødselsdagen til en veldig god venn av meg, Knut, han som bor i Santa Fe, som så ofte leverer innslag til kaffebloggen. Han har fødselsdag i dag. Han er ikke helt alene om det da. Ja, i går så hadde jo Per fødselsdag, og ja, det var ikke så mange som så den videoen, men skål for både Knut og Per, og ja, jeg mener det med meg også. Jeg har allerede begynt med litt feiring med meg og Endre. Vi skal på byen. Uansett hvordan været blir, blir det helt regn, men det ser noe foreløpig lovende ut, så kanskje vi kan slippe å bli bløte. I verste fall så tar vi en taxi, rett og slett. Vi skal spise middag på Casa Nano og synge litt karaoke etterpå. Nei, Knut, han ble kjent med, ja, det var vel i januar i 1981. Jeg vet ikke helt om jeg skal fortelle hvordan. Nei, jeg tror det blir litt for privat. Men det var i hvert fall på walkie-talkie vi holdt på 27 MHz. Han het Koma. Og ja, plutselig så traff jeg han der da. Så ja, ble vi venner med en gang. Vi ble beste venner, og når Knut flyttet til Amerika, så må jeg si, jeg følte det akkurat så jeg hadde, som et dødsfall, så jeg hadde mistet en av mine aller nærmeste venner. Vet du, vi hadde ikke internett den gangen. Knut var jo flink til å sende meg bilder i posten, men jeg var ikke akkurat like flink til å sende bilder tilbake igjen. Men vi har nå heldigvis fått god kontakt via YouTube nå. Men det hadde vært veldig kjekt å truffe Knut igjen. Det første Knut ble med på, han engasjerte seg med en gang i kampen mot NRK-monopol og for ytringsfrihet. Og i dagens værblogg så er det aller siste innslaget, det er et musikkprogram med Knut som programleder. Det er fra oktober 1981 og heter No Disco Sound. Og da må jeg si, hvis du ser dette her på Facebook, så må du forvente at det mye av lyden der er sensurert vekk. Blokkert rett og slett, så jeg vil anbefale å se det på YouTube. Det kommer helt til slutten da, altså etter den retrospektive biten også da. Så helt til slutten etter været. Men nå så tenkte jeg at vi skal se, eller rettere sagt høre kanskje. Jeg vet ikke om det er noen andre mennesker som tok den. Ja, det er en litt sånn historiske vits ifra noe han sa i en programleder når han skulle introdusere et innslag fra Piratradio på NRK Lokale, men han var ikke helt våken når rødlyset tentes. Så han sa, vi får se. Eller rett og slett høre kanskje. Og reporter var Ole Bjørn Årungen, sier han. Jeg skal finne det fra arkivet, det er ganske morsomt det klippet, men jeg kan ikke gjøre det akkurat nå. Nei, dere skal få høre et klipp fra arkivet. Det er et av Knuts sine beste programmer,
Og der er musikken klippt vekk, så det blir jo ikke blokkert på YouTube. På Facebook. Mens det siste innslaget, det kommer nok til å bli veldig, veldig sensurert på Facebook, så se det helst på YouTube. Noen har sett dette før, eller hørt det før, men det er verdt å høre om igjen. Jeg gidder ikke engang markere det med reprise, siden det er Knut sin fødselsdag i dag. Gratulerer med dagen, Knut. Du skulle ha blitt radioprogramleder. Jeg tror for Jan Simonsen da trengte oss opp til han, og han er jo ivrig lytter av piratsendinger på FM, eller hva vi kanskje ikke kaller det. Piratsendinger. Nei, radio er vel et riktigere ord. Ja, riktig. Jeg er imponert når jeg hører på disse sendingene og sammenligner dette med NRK. Så det er ingen tvil om at de sendingene som lages på piratradioene i Stavanger-distriktet er helt annen måte profesjonelle enn det som går ut over eteren i monopolet. Til tross for de tekniske hjelpemidler som NRK har til rådighet. Det er mitt ærlige inntrykk. Ja, det var jo hyggelig det. Du hører ikke så mye på NRK, forstår jeg. Nei, mye blir det ikke. Det er noen ganske få gode programmer. Det er ekko, og det er ukeslutt. Og mitt inntrykk er at nærradioen, eller disse piratradioene, legger opp sine programmer i den samme stilen som disse. Det er ikke ukjent da at Fremskrittspartiet stiller seg meget positivt til piratvirksomhet. Jeg vet ikke hvor langt de tøyer seg med hensyn til å lovliggjøre dette her. Nei, det er klart at så lenge loven er slik at det ikke er tillatt, så kan ikke jeg som ansvarlig politiker gudde si at jeg støtter piratvirksomheten. Men jeg kan si at vi vil gjøre det vi kan for å gjøre en slik virksomhet legal. Ja, da må vi jo legge til at Jan Simonsen står på Fremskrittspartiet liste som nummer to, for de som ikke visste det. Vi har også fått nyss til at du har fått en ny jobb. Ja, det stemmer. Nå etter valget så har jeg ikke hatt noe arbeid, så jeg var veldig glad for at jeg fikk tilbud til å jobbe i som et blad som tar for seg alle problemstillingene omkring det. Ja, tror du de kommer til å ta opp omkring NRK-monopolet og opphevelsen av det? Jeg tror vi kommer til å pensle inn på dette her med TV og NRK i en viss grad, selv om hovedsaken dreier seg om det. Litt TV. Du føler ikke på noen måte at du er behagelig til å bli intervjuet om et emne som er så vidt ulovlig som dette her da er? Nei, dette med piratradio, det er jo en virksomhet som ikke er til skade for noen mennesker. Og skulle være helt ufarlig, tvert imot glede for mange. Så jeg ser ikke på det som noe farlig. Dette med å drive med å sende ulovlig, vel det som jeg har sagt, så kan jeg ikke gå ut og støtte det, for det er nå en gang forbudt. Men det er ikke verre enn å kjøre i 90 kilometer med bil i en 80 kilometer zone. Ja, blant de partiene da som ikke går inn for nærradio, hva for noen argumenter er det de kommer frem med, og som da kan være noe å tenke på hvis man i hele tatt skal kunne ta seg ned av de forbudene og restriksjonene som legges i veien for fri radio? Altså mitt inntrykk er at argumentene som brukes mot en opphevelse av NRK-monopol i en eller annen form, det går vesentlig på at politikerne må ha styring og kontroll, og at dette med radiovirksomhet er en kulturskapende faktor som da altså må styres. De vil bestemme over hva vi skal høre og se gjennom TV. Mens det riktige må jo være at forbrukerne, lytterne i dette tilfellet, skal bestemme hva de har lyst til å høre. Og det fordelen med en fri radio, det er at det er opp til lytterne. For slike radioprogrammer med konkurrerende selskaper må jo være basert på reklame. Og det må foretas lytterundersøkelser om hva folk ønsker å høre. Og dermed så er programskaperne nødt til å legge seg opp til det folk ønsker. Ja, så du mener ikke at det skal være noen offentlig instans i alle fall som skal kunne, i alle fall når det gjelder radioprogrammer, det med TV er vel litt inn i fremtiden foreløpig. Men når det gjelder radio i alle fall, så mener du at det er egensensuren som skal være rådende? Ja, så har vi gjort nøyaktig på samme måten som i avisene. Det er jo veldig mye søppel som skrives i avisene, og vi ser jo nå hvordan for eksempel Fremskrittspartiet stadig vekk blir skikanert i leserbrev, hvor partiet blir sågar sammenlignet med ideologier som står oss veldig fjern.
og som en fornærmelse mot alle våre medlemmer. Men vi har altså metoder og tykler for å få stoppet dette, nemlig vi kan klage til pressens faglige utvalg for eksempel, som vil ta opp dette, og avisen er nødt til å holde seg innenfor gjeldende jurylovgivning. Det samme bør da være tilfellet når det gjelder radio- og tv-virksomhet. Ja. At de får sende fritt, men så får vi ta det opp og gå til rettssak hvis de bryter norsk lov når det gjelder injurier og den slags. Ja, det ble mye prat dette her med en radio prøver å spille litt grann musikken imellom. Jeg vet ikke om du har en eller annen plate eller et eller annet kutt du kunne like å høre. Ja, det kunne godt tenke meg Mods med revansj. Ja vel, det skal sikkert la seg gjøre. Du skal jo nå inn på Stortinget tur allerede nå på mandag. Ja, det er jo da bare for å bli vist rundt og satt inn i arbeidsrutinene på Stortinget. Det er da Carl I. Hagen som har satt for oss tidligere som skal vise oss rundt. Både stortingsrepresentanten og varamenn, jeg er jo da første varamann her fra Rogaland. Ja, akkurat. Og vil vi da få tatt opp forslag om å gjennomføre fri radio? Er det noe som står på programmet? Opphøvelse av NRK-monopolet står på programmet til Fremskrittspartiet, og jeg har hørt at professor Fridtjof Frank Gundersen, som er valgt som uavhengig kandidat fra Akershus, men på vår liste, allerede har uttalt at dette er noe han ser på så viktig at det blir noe av det første han vil arbeide med på Stortinget. Det at Fremskrittspartiet da går inn for å oppmyke NRK-monopolet, som vel er en svært, kan man si, en ungdomsvennlig tankegang. Det er ikke for å, det er ikke med baktanke for å stjele stemmer, vel, nå er det litt sent å snakke om det, men før valget i alle fall, det har ikke vært, det er ikke med tanke på det. Nei, vi har jo ikke foretatt noen meningsmålingsundersøkelse om det er populært eller ei. Det som teller for oss, det er at det er uakseptabelt i et demokrati å ha et monopol på kringkastningsvirksomhet. Det er nøyaktig like uakseptabelt som det ville vært om vi skulle hatt et avismonopol, et statlig avismonopol i Norge, slik man har det i Østblokklandene. Det kan jo faktisk talt virke som, vel, bare jernteppe blir det sagt, men i alle fall, det er jo svært få land i alle fall som forbyr privatradio og da nærradio. Og sammenlignende med Russland er vel kanskje å gå litt langt. Ja, jeg vil ikke gå for langt i å dra sammenligninger, men det er klart at det gir en vonde smak når du hører i Norge at politiet får til oppgave å storme opp trappoppganger i private boliger og beslaglegge radiosendere, omtrent på samme måte som tyskerne gjorde under sist krig her i landet. Mens altså i Sovjet så går politiet til angrep på den frie pressen og beslaglegger trykkeriutstyr. For det er en helt reell sammenligning i dette mellom kringkastingsvirksomhet og avisvirksomhet. Det er bare tekniske forskjeller, men prinsippene er jo de samme. Hvor langt må man gå, for å si det sånn, før nærradio kan sies å få negative sider? Hva må man sende da? Nei, så lenge det er en form for selvsensur, og man altså er nødt til å holde seg innenfor injurielovgivning og lovgivning når det gjelder pornografi og slikt, så tror ikke jeg det kan ha negative virkninger overhovedet. Nei, å sende politisk propaganda og sånt, vil dere gå inn for det? Ja, det må jo være opp til den enkelte stasjonen, hva og dets eiere, hva slags stoff de ønsker å sende. Og hvis det er politisk propaganda, en sånn en type at de fleste reagerer negativt på det vel, så vil jo ingen lytte, og da gjør det i alle fall ingen skade. Men vi kan ikke gå inn for noen slags form for sensur at hvis Rød Valgallianse ønsker å drive nærradio i Stavanger, så er det opplagt at det er de soleklare rett til å gjøre. Ja, hvis man skulle kunne dreve dette her, så er det jo, kunne det jo vært aktuelt med støtte fra staten. Hvordan stiller man seg til det? Nei, det er jeg overbevist om at vi i Fremskrittspartiet vil gå sterkt imot. Vi er jo imot pressestøtten, og vi vil gjøre det samme prinsippgjeldende når det gjelder radiosendinger. Man får finne andre finansieringskilder. Som da for eksempel å la lyttere bidra med en mindre sum eller eventuelt materiale da, for å si det sånn, som man kan benytte til sendinger.
Ja, i sånne små nærradioer har jeg forstått kan drives veldig rimelig av organisasjoner og lager, og da kan jo disses medlemmer støtte opp økonomisk. Mens hvis du tenker på større sendinger som skal gå ut og, utover hele landet, så må det vel finansieres ved reklame, og det ser ingenting negativt i. Og med det så tror jeg vi sier takk til Jan Simonsen, og til slutt så skal du få lov å ønske deg en plate. Jeg vet ikke hva det skal få bli. Ja, jeg kunne godt tenke meg at vi kjørte et klipp fra en av mine store politiske forbilder, kanskje den største politiske personligheten i nyere Norges historie, nemlig Anders Lange. Så det er ikke musikk vi skal få lov å høre, altså? Vel, du får jo høre etter, så får du kalle det hva du vil, men Anders Lange vil deklarere et dikt. Vi får gjøre det. Og i den anledningen så kan vi kanskje forme det som en hilsen til hvem skulle det bli? Ja, det må jo være til alle som setter pris på en sånn politiker som Anders Lange, og de ideene han sto for han hadde en god person, sunt folkevett. Og han sto for, selv om han uttalte seg noe annerledes enn Carl I. Hagen, så sto han for det samme grunnsyn, og jeg vil gjerne benytte anledningen med å sende denne platen til alle de som hjalp oss under årets valgkamp, og ikke minst da til å slutte med å stemme på oss. Ja vel, og da takker vi aller hjerteligst Simonsen, som var så hyggelig å stille opp til dette litt grann uformelle intervjuet i alle fall. Nisser og dverge bygger i berget. Gamle mor Norge er nesten kaputt. Momser og fjomser, sløser og slumser. Nå må det pina deg snart er slutt. Tinget skal beve under min neve. Folk skal få leve presis som de vil. Danse og drikke, skål og hyke. Korvald kan sitte med surmelk og sild. Ingen skal lenger frarøves penger. Skatter og moms skal vi snart få forbudt. Polet skal stenges. Kemneren skal henges. Og fjoset skal sprenges i luft med krutt. Dovre. Nei, nå har jeg glemt det. Nei, nå har jeg glemt det. Sånn. Byer og bygder svømmer i trygder. Avler du barn, får du nesten pokal. Sofaer og senger knirker inn penger. Det går ikke lenger. Begynn med spiral. Dovre skal veltes. Isen skal smeltes. Gamle mor Norge skal få litt humør. Skal få litt humør. Dagen skal komme. Da det skal flomme honning og manna og eggelikør. Ja, det var en frisk tale fra den avdøde. Ja, veldig, veldig bra program fra Knut fra 1981. Hør så tiden går. Tenk så gamle vi har blitt, Knut. Begge to i dag. Huff. Ja. Du kan si at det er bedre enn alternativ i alle fall. Det kan vi i hvert fall si. Så jeg håper at vi kan sitte her igjen om et år og lage blogger på YouTube. Koppe. Jeg vet ikke jeg. Så jeg stoler litt på han Dallas. Han sa det at koppa ikke blir så alvorlig som først har antatt. På grunn av at det nytter ikke bare for koppa å dele ut bøter.
Det kreves rettssaker, det blir en veldig etterforskning, det blir veldig komplisert. Men Koppa er jo ikke akkurat noe sånn. Altså du må jo, jeg skal vise det her i kaffebloggen en annen dag, hvordan du må gjøre med hver eneste video, det er helt absurd, for å vise at de ikke er ment for barn. Men nå skal vi ha det kjekt, det er en gledens dag dette. Så skål for meg og deg, Knut. Så kan vi vel bare gå rett på dagens fjerdblokk. Og som sagt, da kommer et veldig, veldig bra radioprogram med Knut helt på slutten. God fornøyelse. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Knut. Happy birthday to you. Ja. Gratulerer med dagen, Knut. Håper du får en fin feiring der i Santa Fe. Ja. Snøen. Her er det noe snøfritt. Det er ikke nedbør nå, men det er visst dessverre veldig nedbør. Så det kan være at det blir innedag for oss. Vi hadde jo på håpet kommet oss ut. Men det er meldt regn, altså. Ja, takk til Endre for de fine morgenstemningene. Ja, det er jo meldt regn i dag. Og det er jo trist, for i dag så har vi nå bestemt oss for å gå til byen. Uansett hva som skjer. Kanskje vi må ta taxi? Det gjør vi vanligvis ikke da, men i dag skal vi til byen for...
making a 360 here. God morgen, her er været fra San Miguel. Ja, det er vel lørdag i dag. Og i dag kommer det være full sol. Rundt 20, kanskje opp mot 21 grader. Nattemperaturen ligger på rundt 12 grader. Og vinden i dag kommer ligge på en 2-3 meter i sekund. Solen kommer til å legge seg til samme som i går, 16 på 6 i kveld. Ha en riktig god lørdag, alle sammen. Hei, hei. Ja, takk for de værrapportene, både fra Sigurd og fra Ove. Ja, dere har det jo bedre der dere er enn her i Merida. Nå har ikke været forandret seg så voldsomt mye siden Endre var ute og tok morgenstemningene. Her er sånn skyet, og ja, det skal bli regn til kveld. Det er i hvert fall passe temperatur for aktiviteter i trimparken for eldre. Hyggelig at den er i bruk. Om morgenen, spesielt tidlig på morgenen på sommerdager, er det svært mange pensjonister som bruker de apparatene der. Foreløpig er det ikke så mye som tyder på at det skal komme regn, men det er nå i hvert fall varslet at det skal bli surt vær ifra ettermiddag av. Men uansett hvordan været blir, så skal vi i hvert fall en tur til byen i kveld. Ikke bare for å feire dagen til Knut, men skal definitivt ta en skål for han også på Casanano, der vi skal spise i dag. Det gjør vi alltid på dager sånn som i dag. Det er helt fast. Ja, så blir det vel karaoke etterpå, tenker jeg. Litt forkjølte fremdeles, men jeg går ut ifra at det kan gå bra og i hvert fall synger sånn så I was born under a wandering star. Ja, Sigurd han går i shorts i dag. Det ser dere jo at det kanskje vi gjør de nærmeste dagene. Selv om det er jo ikke iskaldt, altså, det er jo ikke det, men det er jo det er ikke noe godt vær. Kanskje påstå det. Ikke de nærmeste dagene, men det er jo sol i vente da, om noen dager. Dagens retrospektive serie, den er fra Via Hoyosa og Paradis, med slanger i Paradis, om vi skal si det sånn. Det er dårlig vær, og ja, dere får se. Det kommer straks denne værrapporten her ifra Merida er over, og det er ikke lenge til. Etter det, så kommer det et radioprogram. Lagt av radiopiraten Radio Koma, som er Knut Johan Riis, som nå bor i Santa Fe, og som har fødselsdag i dag. Så jeg vil si at han viser talent her. Det er altså
Husk på at vi hadde jo ingen trening. Ingen som lærte oss å lage radioprogrammer. Det altså Knut Johan, fødselsdagsbarnet, som programleder. Nå skal vi si det sånn at det et annet fødselsdagsbarn som en lydtekniker på dette opptaket, som kommer helt til slutt. Ja, hola amigos. Så har det blitt lørdag. Men det er ingen solfin og nydelig lørdag her i paradis. Det er grått og trist og kjølig. Jeg tror det er 14-15 grader eller noe sånt. Men det snør i hvert fall ikke. Jeg så bilder av Stavanger i dag med snøvær. Det så jo veldig trist ut. Snø er det verste som finnes. Rett med siden av campingplassen så ligger disse her utrolig stygge båtene. Hva de er beregnet til, hva de har vært brukt til, hva de eventuelt brukes til. Jeg må si, jeg har ikke anelse. De ser jo knappast sjødyktige ut. Men med den malingen de har, så er det vel lite sannsynlig at de har vært brukt av flyktninger. Jeg får ikke håpe av det. Sånne båter har jo ingenting på sjøen å gjøre. Ja, vi så jo nettopp den ene flyktningebåten som ligger her nede på stranden. Den ser jo rett og slett ikke sjødyktig ut. Jeg synes det er dårlig gjort av folk å legge ut i så dårlige båter at de setter spanske redningsmannskaper i fare. Nei, bli heller hjemme i Arabia og i Afrika, dere. Vi har ikke plass til dere i Europa. Vi vil ikke ha dere her. Men altså, som sagt, hva båtene her har vært brukt til, jeg har ikke peiling. Ja, når været blir dårlig, så blir vi jo litt mer opptatt av å se på de stygge tingene. Og det er jo mye stygge ting her da. Det er jo ting som aldri skulle vært bygd. Se på disse husene her. Det er ikke noe særlig bra. Denne her heter et eller annet sånn garden. Ja, jeg vet ikke helt. Altså, se på dette her da. Vil du ha et ferieleilighet her? Ikke jeg. Nei, og så her. Apartamento del Sol. Det ser jo riktig gjeld ut. Men jeg har jo vist mange fine ting fra paradis. Så dere får ha meg unnskyldt av for det at jeg viser disse her dårlige tingene også. Men vi må jo ha med det. Det er jo litt av historien. Nei, det ser helt grusomt ut. Ja, hola amigos. Det har vært 3 dager med forferdelig dårlig vær i paradis. Nær Via Hoyosa. Det har vært overskyet. Det har blåst. Og det har til og med kommet et par regnbyger. Regn i paradis, det hører jo ikke noe sted hjemme. Det har blåst voldsomt kraftig, og det har blåst internett fullstendig vekk. Så det å få publisert noen ting på nettet i det hele tatt, har vært en svært krevende oppgave. Men i dag har været heldigvis blitt bedre. Dette er bilder fra i går på stranden i paradis. Helt utrolige bølger.
skikkelig drittvær. Nå er ikke vi så veldig, veldig glad I å dra på sånne overbefolket turiststeder, som for eksempel Via Hoyosa nok om sommeren, paradis også. Men nå om vinteren så det relativt lite turister her, og det ok, selv om det ligger veldig nær solgården. Men jeg synes jo jeg blir litt sånn freaked out når du skal prøve å ta ut penger på denne minibanken. Vanskelig å få kortet I jogvaren. Det stod jo at den var stengt, men så plutselig så åpnet den. Det var vanskelig å få kortet igjen. Men så plutselig, når du endelig lykkes, så hva gjør banken? Jo, han snakker norsk til deg. I Merida har vi en minibank, så du kan velge svensk på, men du må velge det. Men her får du norsk bare med å stappe kortet I. Kind of freaks me out, altså. Det gjør det. Jeg synes norsk kunne vært valgfritt. Det burde være mulig å beholde enten spansk eller engelsk. Ikke bli påtvunget norsk når du stapper kortet I banken. Det der, det minner meg alt for mye om et turiststed for bare nordmenn. Men solgården ligger jo her, så det vel derfor det skjer. Jeg har ingenting imot solgården, ikke misforstå meg. Jeg har bare veldig, veldig mye imot å bare snakke med nordmenn når du på tur. Jeg har lyst til å snakke med spanjoler, det mye kjekkere det. Så derfor så tenkte jeg meg I dag også ta en tur opp til damene våre. Disse bildene tatt på veien opp til damene. Skal vi ikke påstå at alt like fint her I Via Hoyosa? Men sånn som de holder på skal bygge ut Stavanger nå, jeg så noen skremmende bilder på nettet I går, så blir Stavanger blir et lite helvete. Altså, jeg får ikke lyst til å reise til Stavanger I det hele tatt når jeg ser hvordan noen har tenkt å voldta Stavanger med de nye bygningene der. Det ser helt sykt ut. Altså, Stavanger en småby. Bygg heller ut Randaberg. Ta og innlemre Randaberg I Stavanger kommune. Ta Sola og bygg ut Sola. Ikke ta og fortett Stavanger sentrum. Det helt sprøtt det som skjer. Ja, her der kraftige bøter for å hive søppel. Men tror du det noen som bryr seg? Nei, det ikke det. Hvis de ikke ser deg, så... I sant, her burde de satt opp et overvåkningskamera med opptak. Sånn at du kunne se hvem som hever... dritten over kanten her og gitt I bøter. Nei, det begynner å bli ganske vårlig I Spania nå. Men det jo lenge siden første vårdag. Det jo 2. februar som første vårdag. Sier de da. Selv om jeg vel ikke nødvendigvis alltid enige. I hvert fall ikke I Norge. Altså, søsteren min har fødselsdag den dagen, og det var en dag der var nesten minus 20 grader på Klepp. Så det gikk de ikke ut, de kunne ikke fylle hennes. Det var på 50-årsdagen hennes. De kunne ikke gå ut og feire den. De måtte bare være inne på grunn av kulde. Men det andreledes I Spania, det litt bedre her. Ja, sånn cirka midt I bildet nå kan du så vidt skimte Marina Verde og bussen til Gabriel. Hvorfor skal vi ikke ta oss og se litt mer på hvordan det ser ut der, eller så ut der for
nesten et år siden. Når vi kommer opp til damene, så kan vi ta oss og sette på en liten videosnutt ifra forrige vår. Ja, det var et helt lite, skal vi si, pilgrimsvandringsfølelse jeg hadde lyst til å besøke damene. Her er teltet på uteserveringen til damene våre. Men dere får jo aldri vite hva vi gjør der inne, hvorfor vi liker de så godt. Det er en stor hemmelighet som jeg ikke vil avsløre. Ja, da var vi fremme hos damene. Jeg nevnte at bussen til Gabriel står ganske nær her. Så jeg tenkte vi kunne se litt på hvordan det så ut der. Og Gabriel var da litt tidligere. Dette her er fra ja, sist vår. Mars eller noe sånt var det vel. Litt av en konstruksjon du har stående der. Hvem som har bygd den? Hvem som bygde den der andre greia? Den? Ja. Det var det der universitetet oppe Alicante. De hadde en sånn kulturgreie. De skulle markere et eller annet kulturelt her. Og så valgte de ut dette området da, som er allerede kulturelt. Ja. Ja, litt av en konstruksjon. Men det er noe fra Ghana. De er lagt av folk fra Ghana. Fra Ghana, ja. Som er Sahara-hus, mamma. Ja, det er så bra det der, altså. Liker den. Den former ikke som en elefant. Ja, den er jo faktisk det. Former det som en elefant, ja. Ja, faktisk. Ja. Ja, det var det med elefanten. Ja. Ja, det var via Hjåse. Og paradis for noen år siden. Ja, det var ikke alltid det var fint vær der heller. Men nå sikkert var det for et par dager siden var det jo nydelig. Og i dag så er den jo et sted som jeg ikke husker navnet på, men dere har jo nettopp sett det her i bloggen. Og der også er det jo bare nydelig. Han går i kort bukse i dag, i shorts. Det kan vi kjøre her i Merida. Og ikke i Santa Fe heller. Ja, Knut han har jo som sagt fødselsdag i dag. Gratulerer med dagen igjen, Knut. Jeg lurer om ikke du var stått inn på feil yrke. Jeg tror du skulle hatt blitt radioprogramleder. Skal vi høre på deg fra oktober 1981, et program som heter No Disco Sound. Så begynnelsen er jo bare for å understreke poenget. Thank you.
Med dette markerer vi begynnelsen på non-disco show. Her skal det altså bli musikk overhovedet uten innblanding av noe som helst form for disco. Kort og greit. Og det vi starter med nå, det er en plate av Scorpions fra en plate som heter Animal Magnetism, for å prøve å få noen riktig uttale. Og den platen vi skal spille, den heter Lady Starlight.
skal bli mer rolig, og vi fortsetter med en gammel låt av Manfred Mann som heter Questions. Der forsvant Questions rolig ut. Vi skal bevege oss inn på litt grann nyere rytmer. Det er heldigvis langt ifra disco foreløpig i alle fall. Det er en sang fra Rolling Stones LP som heter Emotional Rescue. Der skal vi spille The She's So Cold. I'm so up for her, she's so cold.
She's So Cold, vel, riktig nok preget litt grann av den perioden det tilhører, men i alle fall langt ifra disco. Det skal bli mer Stones. En sang som heter Heaven, og som er hentet fra den siste platen de, som heter Tattoo You. Gjør vi oss ferdige med Stones og fortsetter med elektronisk musikk. Det blir Kraftverk med en sang som heter Robotas, for å bruke deres egen uttale, og den er hentet fra en plate som heter Man Machine. Thank you.
Så hjertelig takk til Kraftverk for sitt bidrag. Det begynner å bli noe monotont, så hvis det noen som har lyst til å høre de restrerende 3 minuttene, så får de heller ta og kjøpe platen. Det heter som sagt Man Machine. Nå skal vi spille en plate av Rory Gallagher, eller hvordan det må uttales, fra en plate som heter Calling Card, og der skal vi spille titelkuttet. Det kan nevnes at han visst nok ble regnet som verdens nest beste gitarrist etter Jimi Hendrix da, som selvfølgelig regnte seg selv for å være den beste. Det var vel ikke noe nytt. Så vi slipper til den med Calling Card. Calling card. It ain't too funny when you'd rather die. Ain't no pleasure when that girl don't reply to your love sick letter that you wrote in tears about feeling so bad for a million years. Watch out, brother. Be alert. Whatever you do, don't show that hurt. Show that hurt. Yeah.
been so subjected. I've been so distressed. Come back, baby, and clean up this mess. Clean up this mess. Rather die, but ain't no pleasure when a girl don't reply to your lovesick letter that you wrote in tears about feeling so bad a million years. Yeah, the rain ain't fussy about where it falls. It rains on one just like it rains on all. But when it falls, brother, it's gonna rain hard when the blues calling with his calling card. Watch out, brother. Be alert. But whatever you do, don't show that hurt. Dermed vil vi markere slutten på dette non-disco-programmet og fortsette med en sang av Grace Slick som heter, enda for plade som heter Dreams, og da skal vi spille titelkuttet der. I saw the mountain crumble, then came the circus.
hippie going wild and centering for all you fancy lion tamers, high wire, fiery flamers, ravers of every kind. For all you med dette så setter vi en stopper for non-disco-showet. Og vi har vært så heldige å ha fått en potensiell lytter av Radio Vest inn i studio, og vi har stilt et par enkle spørsmål, blant annet spurte han hva er det som gjør at Radio Vest er så mye kjekkere å høre på enn for eksempel NRK? Ja, det som vel i for øyeblikket gjør det mer interessant, det er vel i det store det hele det at det er ulovlig. Men jeg vil si det sånn at Radio Vest spiller en del mer musikk som ligger for flesteparten av Norges befolkning. Du kan si fra en alder av 10 til 40 år. Og da som jeg har en oppfatning i hvert fall av at NRK enten kjører på barnesanger eller mer rolige sanger for de eldre. Eller da litt kjedelige intervjuer og diverse debatter. Ja, kan du se noe ulovlig, eller kan du se noen grunn til at nærradio skal være forbudt i et land som Norge, hvor vi har så mange forbud fra før? Kunne det ikke være en tanke å prøve å lette på et par av de aller mest stupide i alle fall? Jo, det kunne jo vært en fordel å få litt mindre forbud, og da selvfølgelig å få oppheve forbudet mot nærradio, for det er jeg så absolutt for. Jeg synes det er greit og er positivt at noen der driver en nærradiostasjon som er til glede for en god del lyttere. Men hvis du ser dette i relevasjon til alle de andre forbudene som er i Norges land, så er det i grunnen ikke det minste rart at nærradio eller privatradio i det hele tatt er forbudt. Så du har altså lyttet til de programmene som har vært sendt inn senere tid, og du må si deg fornøyd med de? Ja, det vil jeg si absolutt. Det er masse underholdning i de radioprogrammene som har vært ved Petra inn senere tid i hvert fall. Ja, dermed sier vi takk til det, og vi fortsetter med et program som har kalt kort og greit Wasted Vinyl, eller for å si det på godt norsk klart, altså faen i det hele tatt skulle vært utgitt. Vi starter her med en alldeles herlig låt. Hør etter, folkens. Ja, du løfter humøret mitt, Knut. Jeg kan aldri få nok av deg. Du skulle vært programleder på radio. Ja, skal vi ikke bare si at dette var et program med et fødselsdagsbarn som programleder, og et annet fødselsdagsbarn som lydtekniker. Skal vi ikke bare ta denne skålen sammen, Knut? Skål! Yeah.
meg opp. Jeg kommer aldri til å glemme det. Du gjør livet mitt godt. Det er ingen vits å takke Gud for det. Og når dagen er grå, så maler du himmelen blå. Og når jeg tapper meg ut, så klarer du alltid å få ting til å snu. Hadde alle i verden vært som deg, hadde ting vært bra. Det er sånne sånn som deg denne kloden burde ha. Jeg sier bare så du vet det. Jeg har så sinnssykt sans for deg. Du er engel, du er god som gull. Ja, bare så du vet det. Og når jeg tror du har fått nok, ikke noe til å leve med. Du er så deilig og flott. Kan takke mori og faren for det. Og når jeg mister motet, så får du alltid meg til le. Hadde alle you're pretty much lost. Velkommen til ATVs. Stop me, do you hear me? Nothing. Børnens klør sa det premiere i går. Kommer av åndelsen. Filmredaksjonen er tilbake tirsdag på kulturen.